Sysselen. Bill og Ben er skiftelokomotivtvillinger. De har fire hjul hver, en liten skorstein og et lavt lite førerhus. Vognene deres er fylt med kinaleire som skal brukes til forskjellige ting. Kopper og kar, papir, maling og forskjellige andre ting. Tvillingene har det travelt med å hente godsvogner til lokomotivene på hovedlinja og til skipene på havna. En morgen ordnet de først med noen vogner, så dro de av gårde for å hente flere. Da de kom tilbake, var de første vognene forsvunnet. Tvillingene skjønte ingenting. Lokomotivføreren undersøkte en oljeflekk. Diesel, sa de. Hva? Spurte Bill. En disysel, tror jeg, svarte Ben. Det må være en slags sykdom. Host og nysel sprer disysel. Du hostet ganske mye i går, synes jeg. Kanskje det er din skyld at disyselen kom hit? Det tror jeg ikke. Det tror jeg. Hold opp, lo lokomotivførerne. Vi må redde godsvognene våre. Men Bill og Ben var skrekkslagne. Disyselen vil sikkert trylle oss vekk også, akkurat som vognene. Neida, svarte lokomotivføreren. Det er heller vi som skal trylle vekk disyselen. Han vet ikke at dere er tvillinger. Nå fjerner vi navn og nummer, så skal vi se. Tvillingene peste seg fremover på jakt etter disyselen. De gledet seg til å lure ham. Etter en stund fant de dieselen på et sidespor sammen med godsvognene som hadde forsvunnet. Nå gjemte Ben seg bak dem, mens Bill kjørte modig opp langs siden. Dieselen så opp. Nå, hva vil du? Ha godsvognene mine, sa Bill. Men disse er mine, sa dieselen. Kom deg unna. Bill lot som han ble veldig redd. Han vil ta en som er mindre enn seg, klynket han. Så fortet han seg bak godsvognene, mens Ben kjørte forover. Vognstjeler, hveste Ben. Men stakk han også. Da kom Bill. Og slik fortsatte de, helt til øynene nesten trillet ut av hodet på dieselen. Hold opp, jeg blir sprø! Da stirret tvillingene på ham. Er dere to? Ja, vi er tvillinger. Det burde jeg ha forstått. Da kom Edvard farende. Bill og Ben, hva er det dere leker? Vi leker ikke, protesterte Bill. Vi redder lastevognene våre. Ikke engang du bortfører dem uten å spørre om lov først. Ingen grunn til å være uforskammet, sa Edvard skarpt. Dette lokomotivet er en Metropolitan Vickers diesel-elektrik type 2. Tvillingen var overveldet. Unnskyld oss, vi... Alt i orden, dieselen smilte. Kall meg Boko. Dumt at jeg ikke skjønte det med vognene. Greit det, sa Edvard. Nå drar vi, Bill og Ben. Hent vognene til Boko først, så kan dere ta disse etterpå. Det finnes ikke noe vondt i dem, sa han til Boko. Men de kan være ganske forvirrende til tider. Jeg vet det, humret Boko. Mildt sagt forvirrende.